frimureriet, det er jo en sånn stille kraft som fer og går rundt oss hele tiden. Og så må man begynne å lure da på hvorfor, selv om de markedsfører seg og rekrutterer med en slags form for åpenhet og sånn, så er det jo, hvorfor kommer det ut hele tiden, sånn som Roger Karsten Aase da, som har skrevet denne boka her, Frimureriet, det er et liv på innsida da, han har vært med lenge og sånn. Og frimureriet er jo et sånn sekterisk massesuggesjonsreligion, som drar med seg folk inn under påskudd av personlig utvikling, og her skal du utvikle deg til å få se lyset og gjøre deg selv sterkere. Men i det flotte arbeidet de gjør med å få folk til å tenke, så ligger det også en slags bakside av denne medaljen, som de aldri snakker om. Media snakker aldri om den. Det er ingen som liksom nevner denne her. Det er et sånt uberørt område innenfor norsk offentlig opplysning. Og alle sammen vet jo at det mer offentlig belysning vi har på en struktur, være seg muslimsk, være seg katolsk, være seg frimureri, det mer opplysning vi har, det mer rasjonelle meninger kan vi ha. Og det mindre opplyst vi er, det mer totalitært er det styresettet. Og i forbindelse med kvistbunten med økseskaft, så er dette veldig interessant. For Venstres representant sa i Stortinget her for en par måneder siden, da vi har kommet til juli nå, og det var et møte i Stortinget som var ja, på denne siden av året i hvert fall, så sier han at under denne covid-en så har både administrasjon, borgere og den sivile befolkning oppført seg veldig bra. Og det jeg ønsker å fortelle om, det er det her. Hvem er de her borgerne som har oppført seg bra under koronaen? Og borgerne, det er dem som har sitt navn skrevet i Lorsens bok, mine venner. Og dette her er et kjempealvorlig problem, fordi at det er så tette bånd i Norge. Alle sammen er knyttet til hverandre, og selv om det bare er en liten gruppe innenfor dette sekteriske munkeordenssystemet som frimureri, rotteri og alt det der er da. Selv om det kanskje bare er en liten gruppe av dem, så har de veldig sterke posisjoner, og de passer på å sette sine egne i posisjoner. De kupper frivillighet for å bruke det som rekrutteringsbase. De kupper sånne ting da gjennom å melde inn sine medlemmer i frivilligheten for å kuppe styret. Og da tenker jeg, når alle de er sånne udåder er skjult i media, da er det mitt og ditt ansvar å sette oss inn i en organisasjon som påstår den er for å hjelpe mennesket. Og for å starte dette innlegget litt, for å sette liksom litt på spor, så har jeg lyst til å lese bare en liten setning ut av denne boka til en Karsten Aase. Jeg har på meg brillene, begynner å bli litt gammel. Og så skal vi ta og høre hvordan holdninger de her menneskene har. Du får ha meg unnskyldt, Roger, men jeg tror ikke din kone har forstått hva vi driver med. Så hva er det hun ikke har forstått etter at ektemannen har vært 20 år i losjen? Ikke sant? At vi får nye grader betyr jo bare at vi har hatt mulighet til å kunne foredle oss. Ikke at vi er blitt foredlet. Vi kan være glade for at vi ikke har kvinner i losjen, sa han, og smilte. Det vi har er et samfunn for menn og bare menn, og vi synes dette er den beste måten å utvikle seg på. Losjemøtene er jo den begivenheten der vi kan sitte ned i en stresset hverdag. Det er det rom for ettertanke. Vi kan undres og la tankene synke inn. Her er ingen kvinner som maser på oss. Bare tenk på hvordan det hadde vært hvis kvinner også hadde adgang til vårt samfunn. Da ville det blitt helt annerledes med utroskap, flørting og mannfolk som oppfører seg latterlig. Nei, vi skal være glade for at vi kan ha dette for oss selv. Brødrene er viktigere enn noe annet. En kvinne kan man bytte ut mange ganger, men brødrene er for alltid.
Så det her er jo en totalitær religions, et totalitært religionssamfunn som ikke har plass til kvinnfolk engang, fordi at de tåler ikke lyset, ikke sant? Og du ser sånne store tabber som gjøres i politikken nå, der de, sånn som Stortingstunnelen og han stortingspresidenten, ikke sant? Det ble underskrevet i journalistikken. Hadde en annen værmannsen snytt staten for flere hundre millioner kroner, så hadde det vært skriving opp og ned, og så hadde det vært belyst fra alle vinkler. Det hadde til og med vært belyst hvem var det som tjent de her pengene som folk hadde tapt. Men alt det der ble det lagt lokk på under munkeordenmedlem og stortingspresidenten sine handlinger. Så når de sløser bort våre penger, så holder journalistene kjeft. De gir oss ikke engang en tråd å lete etter. Derfor så sier jeg at det her er frimureriet, og det her er munkeordnene og jesuitordnene, og det som grunnloven i 1814 advarte oss imot. Det, når grunnloven kommer en sånn advarsel, da krever det en offentlig debatt. Det krever at den har en kontinuerlig offentlig debatt. For hvis dommeren din er med i herre munkeordnene, advokaten din er med i herre munkeordnene, og han du er imot i rettssaken, er med i herre ordnene, er de ikke da inhabil når de har en slik holdning at de ikke engang har plass til kvinner imellom seg? Men det er ikke diskutert i Norge. Nei, da vi har gitt all makt til dommeren, og så sier vi, det at du er i en religiøs sekt, det spiller ingen rolle. Hvordan tror du det hadde vært hvis alle dommerne i Norge hadde spilt på Rosenborg fotballlag? Alle advokatene hadde vært med i Rosenborg ballklubb. Hvis de hadde vært det, det hadde vært ramaskrik om kameraderi og inhabilitet. Men når de er med i det her skjulte elementet, som media ikke tar seg tid til å se inn i, ja, da må du se inn i det selv. Du kan ikke forvente at media skal være dine øver i herre samfunnet lenger. Media er ikke dine ører i herre samfunnet lenger. Media er en politisk makt. Og det er jo derfor det her er fake news setningen har kommet opp i hele tatt. Og det er jo nettopp fordi den undergrev når kamerater lager avtaler på bakrommet. Og kanskje, jeg har jo ikke noe bevis for det, men kanskje er det forklaringen på hvorfor stortingspolitikere selger våre fjell til vindmøller, selger vårt vann til Tyskland, fordi de har lyst på en plass i sitt religiøse samfunn. For du må huske på at når folk har nok peng, så er det bare et spørsmål om å beskytte de pengene de har med makt, som er viktig for dem. Og hvis de da beskytter det gjennom en gruppe mennesker som i en religiøs kontekst, held på å ta over ting. Ja, hvilken garanti har vi for at det er rett mann som får tilskudd fra Innovasjon Norge, og at ikke det er medlemskapet i Lorsen som avgjør hvilket tilskudd du skal få, men at det faktisk er ideen din, og det er det som er farlig med det her Big Mama State. Vi skal ta inn alle pengene, og så skal vi gi dem til dem vi er enige om at fortjener dem. Og så spør jeg, ja, hva er grunnlaget for enigheten da? Er det medlemskapet i det her lukkede ordensmunkeordenssystemet? Var det det våre forfedre advarte oss mot i 1814, når de skrev det inn i loven? Var det det de mente? For Frankrike under Napoleon var jo tempelridderstyrt, og de var jo illsint på Napoleon i 1814. Han har jo drevet oss til konkurs i 1813. Ikke sant? Så her er det en hjemmelekse for alle og enhver å følge med. Kjøp boka av Roger Karsten Aase, kanskje. Les den og tenk litt. Og så må vi være litt mer åpen for at kanskje rettssystemet vårt er kuppet av akkurat det her elementet, fordi det eksisterer mye av det, både blant advokater og politi og dommere og saksbehandlere i høye stillinger. Det er mye av det her. Og da vil alliansen kreve at habiliteten skal veies også imot slike lukkede samfunn som ikke engang har plass for kvinner imellom seg. Så skjult skal han gjøre utviklingen deres være. Og da blir avstand veldig kort
imellom tempelridderi og munkeordna og de her lukka muslimske moskeene, de lukka katolske møtene, ikke sant? Og alle de her er judeo-kristne etterslæperne da, som har sin opprinnelse i det her Abrahams troen da. For alt det her kommer jo ifra det samme. Og når vi ser hva mye urettferdighet dommer det er, og når vi ser hva mye urettferdige sivilsaker blir avgjort veldig urettferdig, hvor den ene part får alt mulig, og det er ingen lovlig forklaring på det. Det er bare en ulovlig forklaring på hele elementet. Men ingen forstår hvordan kunne du tape den rettssaken. Jo, kanskje tapte du akkurat den barnevernssaken, akkurat den skilsmissesaken, akkurat den gjeldssaken. Kanskje tapte du den saken nettopp fordi dine politikere ikke har trygget deg mot habilitet innenfor lukka ordna i Norge. Alliansen står for et åpent samfunn. Det som ikke er åpent, det er vi også veldig skeptiske til. Og det må journalistene granske veldig nøye, og hvis ikke de gjør det, så fortjener de heller ingen pressestøtte. Og det er sannheten i det her, og så kan de si at ja, men det er bare en 8-9 frimurer på Stortinget. Ja, men hvor mange er det når du regner med Rotary, Lions, Saksedøtre, Mariaorden, alle de her ordene her? For noe gærlig må det jo være hvis 120 000 mennesker har alle de store byggene som de har. Hvem betaler for alle de byggene, de pengene må komme fra en plass. De kan ikke komme fra medlemskontingent alene. Så de pengene som de har, de må jo komme fra noe. Dette her må ut og offentlig, og derfor må også bedriftsstøtten være offentlig informasjon. Når Innovasjon Norge tar 1,5 millioner kroner fra skattebetalerne, eller kommunen din bruker under 750 000 da, som er det tallet i dag, det tallet vil vi ha til null. Altså hvis de bruker 1 krone av skattepengene, på en idé, så ønsker vi at det skal være offentlig. Og hvis det ikke er noe gærlig med ideen, så kan jo det bare slå positivt ut. Tenk deg selv den fine pressedekningen det er. Du har funnet opp noe nytt som folk vil ha, og så får du 300 000 i støtte fra kommunen din, og så står det i avisen at du har fått 300 000 i støtte. Ikke sant? Det er jo en kjempereklame. Så hvis ikke det her foregår i det skjulte, hvorfor skal de da bruke paragraf 13 unntatt offentlighet? Så det her har en økonomisk, det har en juridisk, og det har en lovanvendelig betydning at det her systemet som en Roger Karsten Aase var fanget i veldig mange år, og som en skriver om i boka si, det er viktig at det her blir offentlig, og jeg sier ikke at folk ikke skal være med i losjen og utvikle seg personlig. Det er masse lære der om stjerner og vinkler og byggeskikk og byggemetode og brosteinsbygging og masse fantastisk håndverk, masse fantastisk astrologisk kunnskap. Sånn der, og kunnskapen i seg selv er jo aldri farlig. Det er handlingen i det fanatiske som er farlig. Det er den fanatiske handlingen vi angriper, og det er i det lukkede moskésamfunnet, i det lukkede frimurersamfunnet og det lukkede katolske samfunn. Og det er ditt ansvar å få informasjon om dette her, sånn at ikke du legger og betaler skatt for at noen kamerater skal stikke av med velferden vår og bygge sitt eget lille himmelrike her på jorden på din bekostning. Det er din oppgave å følge med, sånn at politiet ikke lar folk slippe unna med kriminalitet fordi at det passer politikken. Ikke sant? Det er din oppgave å følge med at advokaten, dommeren og tiltalebenken ikke er inhabil gjennom religiøs fanatisme. For vi er frie folk i Norge, og den friheten har jo et ansvar, og det ansvaret ligger på deg. Det er du som må finne ut hva det er. Og så må vi være åpen og ærlig og stå opp for det vi mener er sant og riktig. Og så må vi ta debatten, og hvis ikke media vil ta den, gå ut på nettet og ta den der. Og så må vi ta media for ikke å la oss få ta den debatten i Dagsnytt 18 og i Debatt 21 og i de her NRK-kanalen. NRK har et enormt ansvar her.
om å ta den debatten. Var det kamerater som stakk av med tabben til stortingspresidenten? Var det brødre i losjen som tjent? For hvis jeg skal tjene en kron, så er noen nødt til å tape en kron. Så tapt vi da de her millioner av kronene til fordel for en gjeng kamerater som egentlig ikke er fortjent å få pengene. Og er det mye sånn som foregår? Det vil vi finne ut hvis du stemmer på oss og gir oss din tillit. Send oss på Stortinget, så vil vi ta den debatten for deg. Men uten den makten ser det ut som vi er veldig hjelpesløse. Så stem på oss, gi din stemme til alliansen, få sannheten på bordet, og la oss bygge landet sammen, ny fremtid, i trygge tradisjoner, Norge først.